Mumitrollet la og drømte. Heldur du ikke at det stod at flikva snart skal det da? Hikk her nere, Mumi. Heldur du ikke at det vattnet er vekkort? Jo, fantastisk. Jeg kunne flikva her oppe med den skutjene, se meg ved foklen. Ja, og nu sutja jeg vet eisen alt såla som fuglan sutja da. Det gjør okna en håpklokare. Oi, som vi er høgt oppe. Jeg for bensjen. Kom ikke fra nedator. Jeg tror ikke særlig stuttlet. Ikke bensjen. Hette du klarer vel ved som flåskipen og snorskjell. Jeg kan ikke 100 flåskip av samme slag om trolig her var det Mumi. Kan jeg slippe styra snorskjell? Ikke kærligere om. Det kan føre, du og to å styra flåskipet stønke. Tjefs vi oss som stønke. Hei, etter hattes ned. Hei, bedre vet jeg at det er bare en drøm. Mummi, pappa, mummi, mamma. Hatta var en løyen dreimer, Mumi. Hvor skulle snorskjell lova stinke i større flåskipet nå? Ja, det løy. Først stod jeg og tog seg ved snorskjell, og så kvart jeg bortstrøbil, og så var stinke her. Og så får skipet rista så ruttla pura vilt. Ja, men det var bare en dreimer. Men man damer det ikke, Mummi. Flåskipet er nesten livet til sier snorskjell sjølver i kjær, og nå drømmer til en så ringan dreim. Ja, men flåskipet var av en helt øren slæ enn det som snorskjell smujer. Men hva tender så ved flåskipet nå? Fleita, hvor er det datta øysene nyår? Nei, jeg vet ikke. Ta jeg rek ur for å sinkande nere hjørna vi hatt noe fremst. Du kunne ha ventet av hukt etter du ikke så? Ja, det kom til sånn det. Kanskje ikke så vel ikke fortelle snorskjell dreimen han er nå fjolterstunden som er. Jo, vi glemmer bare alt om han da fjaget av dreimen. Nå er det endelig leda. Ja, men det er ikke bare i luften igjen. Ta du rundt av fløyta, og da virker så da leda. Ja, i teoriene, men... Reina hva snorskjell? Ja, det kan du si, ja. Hva er det? Det er brenneevne. Brenneevne? Ja, men du sier at du er framlagt brenneevne som var øyla størst snorskjell. Satt er til, men det er bare ikke noe størst enn å ta nøyve med... Vil det si at flåskipet altså ikke kan flikva? Ja, det er vantande. Det er nok mer å kalle pura vanlig skip som ikke slipper 2 tommer opp fra hjørnet. Ja, men det er fralutt. Så kan ikke dette nere i luftene. Men kan flåskip kommer ikke flikva vi til Laters og i Mumedalen om? Ikke så, Mumi? Eflen ikke etter snorskjell. Ja, men alt hine. Ja, onker for hva skal flenna, men det skal du ikke la jo i. Jeg har forstått og fortalt noen om en oppfinner vi noen etter kjøper. Jeg har allmenn røyndarflikving. Selv om de ikke kan flikva, ivis ikke, og at folk være lukkelig bare slipper suttet det utrolige skipet. Ja, men det er ikke det at det snur seg om. Mumi-vineren, jeg atler be at det gjør meg en beina, og det er å tog i bassisten med å fære etter til. Ja, syta bare snorskjell, hva er det? Jeg atler be at det styrer flåskipen og røyndarturen. Hva sier du til det? Hva? Med? Og hva da? Stinky, hei Stinky! Hei, Mummisrød. Veist du hva Stinky gå er? Jeg er han som skal styre luftskipen og rønda flånen, så les er det lykkelig Stinky basse. Hva er det her tvattla om?
Heldig ikke ringt å styre en slik om ferie. Nei, det kan en og hver lære, men jeg skal vende inn i hangaren og nekker der og vi røyner det rattlet. Skal Snorkel ikke være vi av sin egna skip, eh? Jo, sjåvan, det skal han til, men han skal lave etterlitt vid motoren og botten av skipen. Nu vil ni sannelig ikke vanta mykje. Nei, onkel Luttel trobelager vi brenner evnen. Nå, hold du lykkelig mun, brennevn en større trobelager. Ja, men... Mummi behugsat er nu om da skipet kja Snorkel verliga kan flikva. Sjåvan, det kan da flikva. Ja, så sier vi det. Men hvert nu om da dette nyer årsaka av nekon vind til etla trobelega vi brennevn, etla onkeln halvt tria kanska. Oj, altså. Ja, du måst mykje årsaka, Mummi. Men jeg halte vi kunna ta som sårer aren. Helst det, Mumrikor. Jo. Hugsat er hvert kunde hent om de dotter nyer. Ja, men vet du bare fallskjål er oppe? Fallskjåle. Veist du ikke hva fallskjål er, mamma og pappa? Jo, sjálvan det var det her. Det er rett som dette nyer av himne som man overstår kava flikra. Ja, men vi får ivalest ikke bruka fallskjålene til rondarflikvinger for å genga fullkomlega som hun skal. Da veit jo, jeg vil skipare av fyrsta flåskipene i atler verden. Gå an det, dronker min. God dag, dagen. Gå an det, mine herrar. Går han der? Gå det, ja. Det skulle ikke vilja så vel til at hit vita hver hangaren til Snorkel er. Jo, det vet jeg vet. Fralukt. Og han som er flåskipiløtene er det ikke så, jo? Jo, det er hugsi. Men hvordan vet at hun det er? Vi er helt annars han dolde det som mannsmål. Atler vid oppfinnare vita vel hvordan puskar via sin lytle skolkoren. Er det nesten oppfinnare, menne? Ja, som min sann og lytle min. Er det viser jeg at hit ødel hava hørt med nevnen danne? Jeg er det Mummi, pappa. Og jeg er det Mumrikor. Er mummi vinn av snorsken? Hona litt at hittat ikon i eide Theodor og er en giten oppfinnare. Jeg sier Theodor. Ja. Oi, kjenner de meg virkelig ikke atre min egen av høyelandet. Ja, tog vel så, men kanskje har vi lyst om tiden i omkring bok. For at her var tynne grunden funnet på som har gjort så gitt noen av Theodor. Jamen, jeg har funnet på sånn jeg var til helt utrolig lille min, til dømes et kokord vi i høn og i verper, en undervannseimemaskin, en luftput og i blæsest opp om du bare strøres dra salt i henne, et bombestekker hista på en av veien. Jeg kan min sandbøyse der en av min aller søgneste oppfinningen som jeg har her. Oi, hva er dette? En mann rikjen vifta, og hikk nå. Oi! Nå, forholda tid vinner framurskærande. Hå? Jo, er gjørst. Ja, og så har vi eisne gjort et trykanta lommatorrekleie, en av fyrakanta ballon, en bil vid 5 kjolon og vattenmotorer. Årsaka hvert atla tina tåsa vi Snorkel om, hevda tutning. Jeg har hugsa mer at han kunne bruka en av min oppfinningen i flåskipene. Hver i oppfinning? Det kommer tyvärr ikke til vi min kære mummi pappa. Hver er hangaren til Snorkel? Jeg skal vise til hun ved. Takk for det, lille min. Og til ikke takka for det, kom bra med mer. Vi så just mine herrar. Si mer, hvordan er annars en Snorkel, viner min? Hever du nekrande se at trykanta lommaturkleie, Mumrikor? Nei, jeg halte meg til det gamle fyrakanta. Vil du vite hva man vera for oppfinningen at det viser Snorkel? Ja, det er spennende. Det er visst. Mummi sier okkur da seitene. Si meg, hever du vilja tå til å boja så langt, Mumrikor? Nei. Hei, stekka, bojat meg! Jeg helt annars vidt du gjester. Hver er det der alle farner? Tid atla okkurs ta?
Här kommer mamma, pappa och mummelkor. Vad görs du, mamma och pappa? Ja, så inte särskilt. För att göra tippa i grund ner. Snorskjell og herra Theodor har okkurst løgnligt at tjekast så tar vilt å være ensammater. Du vet du hva det er som her inne? Nei, jeg vet bare at det okkurst flåskipet. Lät med. Hela färg i sutt jag inte finns bort gardiner. Hetta ta oversterska brennjevne tur oppfunn til moin, Theodor? Ja, min senast oppfinning, det heter erosin. Erosin virker best, tatt av nødt i første form. Men flåskipet som er i bæra bygg til flåtande brennjevne. Det gjør ikke. Oppløser du etter i 20 literen av vattnet, kan motoren kjødder køyre vid fotlare kraft i 20 timer. Sier du 20 timer? Det var utroligt. Jeg kan si at derfor visst at det virker. Du kan røyne det på en av veien. Nei, nu! Ja, og bruker du det ut i lyset det hever nå, så kan jeg visse deg om at motoren kan køyre i mer enn 100 timer. 100 timer? Om det er rett, så måste du sannelig være flåvit. Og så er flåskip som er eisne vel etna. Aha. Det har jag glömt att läsa horna halvtid. Ja, det her var der. Så vill onkel tåsa vid snorskjell ju så är det bara för in. Vil du ta av mamma og pappa? Ja, så avgjørst. Om hvert? Ja, altså, jeg vil se deg for en vita hva det er, hesten oppfinnerne hei vitel Her snorskjell. satte du kjøtt. Mamma og pappa, nå måste du ikke være så forviden. Jeg vet vel hva det gjør inne, mummi pappa. Si meg da, litt mor. Maver kører brennjevn i tankene av flåskipen hon. Sås du det? Ikke så vel, men det er nesten fullvis. Hva er henne som stod der, litt mor? Til et løgnlig sted, så bare jeg slipper i jøkken, og jeg sier ikke hver. Har du ikke noe å tåsa om? Nu er opp og jeg svikar, ut vet der! Ja, men snorskjell okkur teknisk må være her. Ut vet der! Asta! Ja, men det kan greia derfra. Brennjevne til mer enn 100 timer, sier du. Ha! Amatøroppfinnare! Har nu snorskjell kan greia fra. Nei, du kanst ei. Du kanst bare at du visste at jeg tropelager vil brennjevne og tynn forskare. Det passer ikke. Vi skulle bare ikke ha løsta opp i vattnet. Hatt av brennjevne virker tutje for det bedre i første forme. Halt gag, svikare! Hatt av ljøtta sida. Nu måste du sissa til snorskjell, så løys tåsar åndsjen vi avkunne folk. Nei, det er ikke Legg pent. ikke ut i hetta, mummi pappa. Her som fuskar at jeg selja meg vanligt vatt for åkers prøys. Aha, han at leia lumpa det. Hva er det for et vatle? Komst du annars å spyrja meg om det, mummi pappa? Ja, nei, satt å si ikke. Det var noe spettelkorsen at alt bare var svik. Ongen skal si at det er en svikare. Høyr snorskjell er med på en møvelegg at ræv. Røy og renn! Derfor at jeg meg flere der å rense alt og svika sprøyt ura til tankan hon. Færre sted! Snorskjell ser det eimer om at det brenner jevn, helt du ikke må med. Du, Stinky, minns nu til at det gjør etter for snorskjell så skyle du. Eller skipetto i hvor du gjørsta, bare jeg slipper jeg styra flåskipen noen. Det skal særa størst brennjevne til å flykva et skip som hetta, og snorskjell hever det altså ikke klart enten en motor enn å standa det. Det er næst ikke så vel som er fyrra parten, men jeg vet at motoren for å genga som en dreimer om vi nøyda brennjevne som er i først og løyke. Jeg vet etter tjåalåter, men jeg må prekva det. Er du ikke kjøtt liver vi at da? Så løys! Skudda der, vi må bare kjøtte opp. Jeg vil slippe styra. Brunn, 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 brunn. Ja, og nå er vi oppe i 200 meter hatt. Brunn, brunn. Stinky, Stinky, Nå er kjøtt oppe i 3000 meter hatt. Vis nere hardt i styrboy. Stinky! Ja, hva nå? Ta i si til tentradiomotoren, kild du til verst hvor knøtter det er. Ah, Ja, det halte jeg. Er det helt der?
Nei, ikke enn. Okej! Og så en droppe av vattnet. Til Rajar. Ska vi starta nu? Nei. Skudda där nu! Nå kan du starta stykket i. Vi glädje! Hei, du viser at du starta den. Jag själva det. Men han får ikke gang. Du viser at du brukte rette kontakter. Jag tävlar den nere. Men det kan röna hinna rösne. Jag sätter det mest. Kom nu i gang, Edmund Pratt i hongkongske oppfinningene. Ikke jag Jävesson. Jag är inte färdig igång den. Nei, her renter det ikke. Jeg skulle til alt framlett en amatørfoska, vet du. Jeg kommer selv opp. Ja, men det är bara en knött rätt som inte har rönt. Det är löje. Nu röjner det kan färdig och snätta knötten. Oj, det virkar, hurra! Nå, så det är alltså jag som knötter in. Hurra! Brennjärnet virkar, jeg flåvid. Nu kunne vi flytta til Mars kvart, säger. Kom så vid luften av ett där evigt snöjra. Detta brennjärn ger fantastiskt motorlag och blårejer en søvelig oppfinning, en stor hending, hurra! Nu håller vi oss där. Kom så vid luften av skräckor. Hurra med kraft! Motoren sprunges! Motoren sprunges, kjøttet! Lite är snöjre. Nei, vi må bort og helvete alt i luften av brennjärn i alt og sterk! Vad? Han är kanske inte så stor, men till en fraliga gåur fanns att skriva. Det var ikke vi vilja at det sprang til luften til Sverige, herra politimastare. Om till en värld är en så gåur uppfinnare kunde de så stjära mer än beina. Jo, Kunde inte uppfinna akkur som kan välja mina fina raser mot jag som veikans bläalus nu. jo, det tar bare 2 sekund. Nu slapp jag ångan ju på flickva. Så, mist nu ikke møtes, Norskjell. Røyn matur. Varst du kvæs når til fyrra nåtna drømte jeg det fleie enn flåskipet? Du menar fleita rattliga som det 80 upp i luften, eh? Ja, det kan stå løyt og heldur du ikke, mommi? Jo, men det var helt ørvis enn det gamla flåskipet, det som nu sprongtest. Hur sa det ut? Skal jeg lyse det stått, var det rundt så leies, og så var det en paddler under, og jeg flei iver en høg fjallet. Säger du runt? Och vi har en paddle under. Ja, nettopp. Runt? Och vi har en paddle. Bægi nekkast, Norskjell. Ha? Nej. Många tack för kaffe, mamma. I hade jag finnit ett husko som är med för hem och röjna. Så, hej. Så man skunta seg, da. Jeg halte henne finnes et godt huskott til et nytt flåskip, og så ikke som kan stekke noen. Jeg husker så vis norska titta.
Men det var ikke nøyda skunda seg så han misser purasta åndena. Så det er oppfinner alltid. Ja, vi andre skulle dere vanlige mer spekelige. Og i høtten og snorskjelle målen og knapplega 1000 huskott om hvordan nødja flåskibet skulle sutja ut. Det var spennende å sutja hva det nå finner du på. Rundt? Rundt? Aha, rundt! Nu søvan li og så stortlig hon vær og Mumi. Så kommer tid at nu og klappe vi mer fire Mumi. Vi sier farvel nu og morra et læ og minnas til alt som vi tar då i det og Mumi. Nu damer lien kjøtt natten nær tja Mumi. At sova ut bæra i dalen og her tja Mumi. Tog natten best til at sova oi, men dreiman tar hava omgant og broi tja Mumi. Nu søvan li og så stortlig hon vær og Mumi. Så kommer tid at nu og klappe vi mer fire Mumi. Vi sier farvel nu og morra et læ og minnas til alt som